Hallo, velkommen til Tulletøys Vlogs. Det blir en bra video i dag. Vi skal gjøre groteske ting med håret mitt. Og så går vi litt tilbake i tid, hvor Benny filmer en vlog. Og så litt action med Lars i parken, hvor han driver og hopper rundt og skader seg selv. Jeg må ikke gjøre det. Og så slutter det med en Star Wars-parodi. Hvis du ser den, er du veldig snill, men den er ikke veldig episk. Hello, my good friend. Are you ready for... Fuck you, Benny. 2 seconds. God kaffe. Skal du klippe meg? Dette er kalasen med en vanlig. Hva er det de har jeg sett før? De tar meg ikke på hår på meg og sånt. Very good! Who are you? Come here with your hair. Det var en veldig utradisjonell saks. Look over there. It usually takes too long. Det er mye mer effektivt. This beer opener. Du har vel gått til skole og licensed hair-cutter og such? School is for stupid people. Føler du bruker den litt mer som en sag enn den skal? Very good hair, very good. Jeg har allerede betalt det 12.000, så... Very cheap price in my village. Satan, det gjør vondt, altså! I need to get hair in one neck. Det lå i. Men dette er egentlig bare en kappe. Du har kjøpt fra legebutikken, liksom. No, you shut up. Don't get hair in coffee. Jeg liker å ha litt lengre på det, for sagt, så... Shut up. Du cut hair. Er det sånn du tok med alle folk i landet ditt? No, very good, very good. This is a very high-tech machine I got yesterday. I hope I understand. Det var ikke det jeg ville høre akkurat der. You ask for moon man, yes? Jeg har ikke spurt om en dritt, din pølse. You're very happy. Jeg vil egentlig bare ha sånn hår som Zac Efron. Yes, this very Zac Efron. Jedi kapper de kveler med litt, men. Very good. I no take here. Ja, du er en mann av finesse, er du ikke? Det gjør så jævlig bra! Jeg føler jeg blør. Now, you come now, you get more Zac Efron. Du tok på den greia ordentlig denne gangen. You like that way. Jeg ser ikke helt hvordan dette blir mer Zac Efron enn det var i sted. Veldig god Zac Efron. No strik needed ponytail Zac Efron. Det er jo så naughty. Trykker jeg egentlig på rekordet? Nei. Beautiful. Åh, jeg ser du har en fin samling av lipgloss og slikt. Begynner du å bli Zac Efron snart? Soon, my friend. 2 seconds, my friend. 2 seconds. Now we are ready. You will look so as Zac Efron. He will be so happy when he sees you. Hvorfor skal han se meg en no life? It's okay, Zac Efron will meet you. I put cream on you. Blir du redd for meg? Det er stygg vekkert. Han pasienten din er stygg med meg. Vi kommer aldri til å bli... Gi meg denne. Put on. Er det en sånn effektiv måte for å slippe å vaske? Yes! Very beautiful Zac Efron. You got very good eyebrows. You want to be Zac Efron. Hvordan blir jeg Zac Efron når dette er? Very Zac Efron. Jeg fikk litt Zac Efron i øyet. Now you get out. Now you go. You Zac Efron. Har du speil noe sted? No, you Zac Efron. Now you go, you go. Go. Han har falt rett på det. Han elsker å jobbe utlandet. Jeg har håret. Ja, han har betalt for det. Det er helt sjukt. Men ja, nå skal jeg komme med det. Ja, men det er greit det. Ja, da snakkes vi. Ja. Det her, Hans, det begynner å bli clean cut her. Ja, jeg måtte jo, det så jo helt jævlig ut, så det var mye lettere å bare ta alt. Den på en ujevne satan med det. What up, guys? Today we are going to film with Hans Otto. So, tilbake til min venn. Film my video. Faktisk har trykket på rekordet. Ja, jeg må jo det. Jeg sier jo dette her har blitt gjort veldig. Hvorfor er du
ligner på skjegget. Nei, du skal ikke si bare på de. Jo, men... Det gir ikke mening, da. Si sant. Jævla skjegget. Å, herregud, ikke sant? Ja, men du ser ut som skjegget. Men du ser ut som skjegget, det er spesielt. Ja, du må jo ha vloggecapsen din. Amerika! Ser du ut som en femåring når du sitter på den der? Hvordan kan du glemme det allerede? Ser du ut som en femåring nå? Du ser ut som skjegget. Amerika! Ok, nå er vi done med å hjelpe ansatte med å filme video, så da jetter vi hjem. Peace out, homies! Se på Lawrence, grin! Grin! Gå! Ja! Kan du ikke slå deg selv i ballene litt? Bare ta brettet liksom. Knus kneskåler eller noe? Hvis jeg kan se noe. Nå knuser han helt klart kneskåler. Skriv den her ned. Der har jeg fått folk på. Nei, får du gå. Jeg skal bare sette den her. Og så går det bare full force. Det er bra. Is this the Darth Maul? Faen, ikke igjen. Jeg ble utlegger. Fuck, mom, you packed the wrong lightsaber! I'm gonna fucking die! Don't try any shit! You can't kill me, I'm a sneaky man! Kill me! Nå skal jeg dø! Neste kamp! Last bullet. Why you trying to run, boy? Disse vloggene blir veldig mye inne i stua i det nå, for det regner høyt.